er kommet til tredje dagen på Canal Street, og i dag er det masse jazzmusikk på programmet. Men først skal vi til gårsdagen, og hvor den nye scenen på Eide Havn ble åpnet, med bestillingsverk fra Nils Petter Molvær. Skal vi kjapt gå over til lokal rockemusikk, for Bentley Music var også på Eide Havn i går, og de sørget for topp stemning blant publikum. Ventet i spenning på Bertine Zetlitz i går kveld, og en av dem var en ung fan som ville møte sitt største idol. Bertine Zetlitz var blant storhetene som åpnet Arendals nye havn i går, og hun beviste til fulle hvorfor hun kalles Norges hoppdronning. Men en av de som slett ikke trengte beviser var Oslo-gutten Sebastian Bergstrøm, som ble overbevist for lenge siden, og endelig fikk møte sitt store idol. Det var kjempeflott. Hun er så hyggelig og morsom dame. Jeg elsker musikken hennes. Det er helt fantastisk. For Sebastian var dette første konserten med Zetlitz, og det har vært en lang ventetid for ham siden han oppdaget musikken hennes i 2003. Da var jeg bare 8 år, det første gang jeg så Girl Like You-videoen og sånne ting. Men ellers så har jeg liksom blitt fan og sjekket ut musikken og hørt på den etterhvert, så jeg har bare blitt sånn superfan. Mm. Ja, første konserten? Første konserten føles veldig bra. For Bertine Zetlitz blir det mange slike møter i løpet av festivalsommeren, men hun ville ikke vært foruten. Akkurat nå så synes jeg festivaler er kjempegøy, fordi folk er så åpne og de har så lyst til å høre musikk. Så jeg har hatt veldig masse gode festivaler nå i sommer, og har enda noen få igjen. Hvordan var det å være blant de første artistene som spiller i Arendal Havn? Du, det var kjempemoro. Det var jo så masse mennesker. Så det tror jeg, det er man, lurer man jo alltid på, hvordan det skal fungere, og det var jo, fungerte jo til alt overmål her, altså. Har du fått med deg noe musikk her? Ikke enda, men jeg skal høre noe på det som kommer, tenkte jeg. Hvilke av de to er det som plinger best i dine ører? Nei, altså, De Lillos har jeg hørt så utrolig mange ganger før. Så dette her, som kommer, hun som kommer nå, tror jeg blir litt morsommere, altså.
Litt right, er det en, noe du ser litt opp til, eller? Ja, det, man synes alltid det er kult med tøffe jenter. Bentley musikk og bestillingsverk, og ikke minst Bertine Zetlitz, så skal vi nå over til noe enda mer spennende. Vi har vært med og møtt De Lillos 85. Tirsdagens De Lillos-konsert ble for mange et høydepunkt under transformasjonen Eidehavn. Lars Lillo Stenberg hadde tatt med seg originalbesetninga fra 1985 og viste hvorfor de et av Norges mest kjente band. Og selv om det hagla med gamle sanger under konserten, lover gutta at det kommer nye sanger snart. Jeg skal lage en ny plate nå, og vi er kommet godt i gang med den, halvveis omtrent. Så til høsten prøver vi å gjøre den ferdig før jul, og så, ja. Så det er spesielt, ja. Nye låter på plata da, eller blir det litt gammelt også? Nei, det er bare nytt materiale, så det, ja. Føles godt å jobbe sammen igjen? Ja, vi ga jo ut en plate for 2 år siden da, som også var bare nytt materiale. Jeg tror noen misforstod litt det der at det var De Lillos 85 og sånt, men det var jo bare nytt materiale den gangen også. Så vi gleder oss til å jobbe videre med den. Men før det skulle de underholde i nye Arendal Havn en varm sommerkveld, og det burde vel være ideelle forhold for Oslo-gruppa. Ja, så vi har spilt mange, vi har spilt opp på toppen av fjell, og vi har spilt ned i garasjer, og vi har bakgård, og stort sett så passer det, samme ord vi spiller. Og folk har jo den oppfatningen at De Lillos passer om sommeren, så jeg skal ut fra at en havn ikke skulle være så problematisk. Fra gårsdagens store musikkfest skal vi nå over til en litt mindre sceneopptreden. The Rambling Hobos fra Oslo og Arendal, Canal Street, debuterte i dag. Men først holdt de livekonsert i Radio P5. Så kjent her hjemme, men har blant annet skapt liv på Risør Bluegrass Festival med sin Hard as Nail Lightning Fast Bluegrass musikk. I dag var de klar for Arendals Canal Street. Ja, det blir gøy nå også å møte de andre bandene og se litt og oppleve festivalen også. Har du vært noen Canal Street gjenger selv før? Ja, jeg har vært der. Jeg pleide å jobbe av og til før. Jobbe i ølteltet, og så har jeg faktisk spilt plater en gang for lenge siden. Det blir litt annerledes å stå på scenen selv nå da. Ja, det blir gøy. Jeg gleder meg. For de som ikke kjenner bandet, det er bluegrassmusikk det stort sett går i. Hvor kommer inspirasjonen fra? Det er for det meste tradisjonell bluegrass. Gode gamle hits fra 30-40-tallet. Mountain music.